Da vil jeg ønske velkommen til denne ukens kinopanel. Og for en uke det har vært. Vi har jo sett Better Man, som Sindre nå har ventet tålmodig å kunne snakke skikkelig ut om. Han så jo den før vi andre kunne gjøre det. Og Jep. vi har også sett Den of Thieves Pantera og A Real Pain. Så Roy kunne dessverre ikke være med oss i dag, men vi har med hans tanker og scorer. Så jeg skal meddele det etter hvert som vi går. Men da, Sindre, vil jeg gi bare lovet til deg. Du skal endelig få lov å så snakke om dine følelser om Better Man. Litt mer sånn dypdykkende enn hva det var forrige gang. Kan spoile litt også. Ja, det kan jeg. Nei, altså, jeg er jo ikke nevneverdig fan av musikaler, som dere vet. Det skal litt til for at jeg liker en musikal. Det må være musikk jeg liker, og jeg må føle at musikken sklir inn på en god måte i plottet mer enn jeg ofte føler at det kan gjøre. Og den her sjekker jo begge de boksene. Jeg hadde en Robbie Williams-fase da jeg var i tenårene. Jeg hørte mye på musikken, og ikke hørt på han på veldig lenge, så jeg hadde på en måte glemt litt hvor mye jeg har likt musikken hans. Selv om jeg visste det så logisk, så hadde jeg liksom ikke tatt og følt på den investeringen på veldig lenge. Og det kom gradvis krypende gjennom den filmen her. Og jeg syns at grepet med å gjøre han til en ape, det fungerer utrolig bra. Effektene på det er bra, og jeg fikk masse sympati med han helt fra starten når han er en unge. Visste ikke så mye om bakgrunnen hans fra før av. Så jeg syns at filmen gjør en kjempegod jobb med å servere oss på en underholdende og ikke for seig måte de forskjellige viktige fasene i livet hans og relasjonen han har hatt til familiemedlemmer og samarbeidspartnere innenfor musikk og dama hans og veldig mange forskjellige ting og alle de demonene han har hatt. Og det måten det passer inn med sangene hans, så du får en forståelse også for innholdet i sangene hans. Og jeg syns at den filmen her gjør noe som veldig få filmer klarer å gjøre, for meg i hvert fall. At den treffer en sånn 100% sweet spot i forhold til hvordan tempo og drivet er i filmen. Hvor jeg følte aldri at det var en scene som var for lang eller for kort. Det var liksom et eller annet med drivkraften i filmen som jeg syns bare var helt perfect. Og så var det rett og slett mye som var rørende med filmen, og sjarmerende, liksom. Så veldig spennende blir jo filmen aldri, liksom. Men den er rett og slett bare veldig fin å se på, og hjertevarm å se på mange måter. Det kan være litt vond å se på også, liksom. Så ja, nei. Altså, til musikal å være, så skal det mye til for at jeg liker en film veldig mye bedre enn det her. Ga mening, men jeg skjønte etterpå at det var samme regissør som på The Greatest Showman, for det er også en av de få musikalene som jeg virkelig har latt meg rive med og underholde av. Så neste gang han lager en musikal, så kommer jeg garantert til å være hyped på det. Så jeg landet vel jeg tror jeg ga bare en 7,5 først. Fordi jeg er litt sånn sær, som dere vet, på den scoren. Men etter å ha tenkt på filmen en stund, og sånn, så tror jeg bumper den opp til en skal være grei. Jeg bumper den helt opp til en 8, faktisk. En 8 av 10. Yes, og da, Emanuel, kan jo du si hva du syntes om filmen Better Man. Ja, jeg må si at jeg var veldig, veldig spent på denne filmen her. Fordi at jeg synes jo at det var veldig spesielt at det skulle komme en Robbie Williams biopic lenge før vi får biopicen til en del andre større artister. Ja, Robbie Williams er stor, men med tanke på hvordan den har gjort det i USA, der Robbie Williams praktisk talt er ukjent, så syns jeg så syns jeg det var merkelig. Men jeg synes denne filmen her, det er en musikal. Men i motsetning til andre sånne der musikal biopics, så holder den seg veldig, veldig til fakta.
The Greatest Showman er jo også en slags biopic, men der er det veldig mye som er fri fantasi. Rocketman er en slags biopic, musikal det også, men det er også mye ting der som egentlig er fri fantasi. Her er det veldig, veldig mange detaljer som er fakta. Bare sånn for å trekke frem den der ene scenen. Nå blir dette her litt sånn spoiler, men den der scenen når han er på møte sammen med resten av bandet, hvor de snakker med han, hvor han forlater de, den der tingen, når han løfta opp den der frukten, den der melonen, og sa, kan jeg ta med meg denne her, og lagde det der nummeret, det skjedde i virkeligheten. Det skjedde faktisk. Det er ikke tull. De har pynta litt grann på noen ting. De har endra litt grann på tidslinja på en del av hendelsene, men stort sett så er det meste av de tinga der er jo fakta. Så de har ikke laga en fiksjonsfilm pakka inn i en musikal biopic om Robbie Williams. Her er det veldig, veldig mye som er fakta. Mange av de der dårlige forholdene og alle de der brente broene, fiendskapene, er reelle fiendskap. Men når det er sagt, bare sånn for å si hvordan jeg opplevde filmen, så syntes jeg at det grepet må gjøre han til en CGI-ape i stedet for å ha en menneskeskuespiller. Det synes jeg er noe av det beste de kunne ha gjort, fordi at når du ble kjent med han som barn, som den der apen, det er noe med det der, altså det går jo tilbake til de der Disney-filmene med dyr som har de der uttrykkene. Du klarer automatisk å bli truffet litt mer i hjerterota, og klarer å relatere og føle med og få sympati og få en connection til den karakteren. Og det gjorde at jeg kunne rett og slett connecte til Robbie gjennom hele filmen. Til og med der han, unnskyld uttrykket, var en skikkelig pikk, altså. For han hadde sine tider i filmen hvor han var en skikkelig pikk på alle mulige måter. Det er helt ubestridelig. Og så er det mange, sånn som musikknumrene, altså det var helt konge. Rock DJ var høydepunktet, det var smashing, det var i Regent Street i London, og den sangen er jo en banger fra før av. Og når han gikk igjennom alle de der forskjellige kostymeskiftene i den der spinnville koreografien, og var innom masse av de der ikoniske 90-tallsantrekkene som vi har sett på Earth Take That-videoer, det synes jeg var kjempekult. Og når de sto der og hoppet på de der hoppestokkene, da tenkte jeg, nå vil jeg også ha en sånn en hoppestokk og være med. Jeg vil dilte etter de på en hoppestokk. Og jeg er ikke spesielt god på hoppestokk, bare sånn at det er sagt. Men dette her koste jeg meg med. Den traff meg rett i hjertet. Jeg synes musikken var bra. Jeg synes at dette her var noe mer edgy enn The Greatest Showman, men livet til Robbie Williams har vært ganske edgy. Det synes jeg de gjorde bra. Og med tanke på at du vet, hvis man ser på en Marvel-film eller en DC-film, og man er veldig sånn der supernerd på det der, og har lest mye tegneserier, så er man veldig sånn, man driver og pirker borti og ser, oi, den detaljen der, oi, den referansen der, og den referansen der. Her var det mye smådetaljer som jeg klarte å plukke frem, som jeg syntes var gode referanser, som gjorde dette her for meg en veldig helhetlig produksjon. Så jeg gir denne her 10 av 10. Jeg synes dette her er den beste filmen vi har fått så langt i 2025. Ja, og da kan vi si også det at jeg vet at Roy likte denne filmen godt. Jeg vet også at nå som vi er inne på spoiler snart, Roy syntes det var en missed opportunity. At når han har fått livet på rett kjøl igjen, og ser seg selv i speil og klipper håret sitt og sånt, så mener Roy at det som burde ha skjedd da, var at kamera gikk bak apen, og når du kom rundt ryggen, så du mennesket Robbie Williams.
Fordi at Roy mener at da burde ikke han se på seg selv som mindre utviklet lenger. Um, det er i alle fall det jeg husker at Roy sa. Mener at Roy også reagerte litt på er det historisk accurate at han sang She's the One sammen med hun der damen på den båten? Nei, nei. Antageligvis ikke, men det funker for musikalen sitt utgangspunkt. Um, og Roy landet jo da på en 8 av 10 på denne. Og så nå skal jeg bare kjappe med å si mine meninger om denne filmen. Som en Oasis-fan så var det en disgrace hvor lite Oasis minnet om seg selv. Men jeg godtar det. Hva var det jeg skulle si? Jeg syns denne filmen var vond å se på. Den var brutal. De har liksom ikke De har ikke sugarcoated noe som helst. Alt er på roten av liksom hvordan det er å leve med demoner inni seg og komme fra en familie som ikke er optimal, og liksom være på den vonde siden av livet. Og de har liksom til den saken hvor Something Beautiful egentlig handler om en abort, familielivet han aldri kunne få. Det er liksom Det gir et helt nytt syn til hvordan han har hatt det. Og liksom, når du ser på Robbie Williams sine performancer, så tenker du bare tidenes entertainer. Han har alltid et smil rundt seg, så har han levd gjennom et reelt helvete og alt sånt. Så det var bra gjort, og den treffer deg opp til flere ganger i løpet av filmen. Men jeg husker at det var noen deler i filmen hvor jeg tenkte litt sånn, er det dette alle har snakket så varmt om? Men så kommer det rett rundt neste sving. Altså det bygger opp mot et punkt, og så kommer det rett rundt neste sving. Grunnen til at du tenker ja, det er derfor alle har snakket så varmt om denne filmen. Så jeg må si meg enig med Manuel om at dette er den beste filmen vi har fått til nå i 2025. Jeg var usikker for første gang på veldig lenge. Så når jeg gikk ut av filmen, så var jeg ikke helt sikker på hva jeg hadde lyst til å gi denne filmen. Fordi at jeg var forvirret, rett og slett. Det var så mange følelser i sving etter jeg hadde sett den filmen. Men jeg lander til slutt på at jeg syns ikke han skal ha en 10 av 10. Det er ting jeg ville endret på ved filmen. Det er ting som jeg syns ikke helt funket. Men han er så godt som. Jeg gir han en 9,7. Og så er jeg veldig fornøyd med den filmen, og jeg føler kanskje at jeg trenger å se den flere ganger også, for å virkelig ta til meg hvor god denne filmen egentlig er. Men jeg kan jo da si at basert på alle våre sine scorer da, så har Better Man en filmnøtt-score på 8,9. Det tror jeg kanskje er den høyeste scoren en film har hatt i år. Ja, det er det. Så Mange, tror jeg. til nå årets beste film er Better Man. Enig.